Noen er så høy at de må bøye seg. Jeg er, av og til har jeg en fordel av å være den jeg er. Vi får jo lavere før jeg finner. Sånn sagt akkurat nå, ja. Jeg, det er derfor jeg driver med sånn lokalhistorie, for jeg er gammeldags. Så jeg har høyden også. Sikkert går lavt det. Neida, det er helt topp dette. Det går rett inn under. Hei og velkommen til Lokalt Fortalt, en podcast om nyere lokalhistorie fra Bergen. I dag så tar vi turen til Leaparken, også kjent som Solhøy Park, og der snakker vi med Eirik Skare som er styreleder i Leaparken Velforening. Og verter er som vanlig Ståle Befring og jeg, Markus Scholz. Denne podcasten er støttet av Bergen kommune og sponset av Rema 1000 Fjøsanger. Etter sigende så er Leaparken litt sånn skjult perle i Årstad bydel. Og det er ikke, kanskje ikke så mange som vet om han faktisk. Det kan jo vi si at både Ståle og meg fant ut at vi visste nesten ingenting om han, så vi har lært kjempe mye og håper du har kommet til å gjøre det. Og det er jo som alltid når vi skraper litt i overflaten av ting, så finner vi flust av historie, både gammel og ny. Og det skjedde denne gangen også. Og så blir det en litt sånn slags todelt episode dette, der vi i første del så tar vi den hyggelige praten med styrelederen i Leaparken Velforening, Eirik Skare, og så blir det litt sånn på sparket at vi tok praten i Grendahuset, tidligere Gartnerhuset, og det vil du nok høre på lyden og sånn, men det går helt fint. Tenk at det går bra, men bare sånn at du vet det. I andre del så spankulerer, ja det er jo det vi gjør, Ståle og jeg ut og rundt i parken, mens vi forteller litt om dens historie, eller skal vi si historier, samtidig som vi ser og tar på litt av hvert på veien. Og hvem vet, kanskje det blir litt apenytt på veien også? Oh, chimpanzee that monkey news, ja! Den som lytter får høre. Velkommen inn og ut. Eirik? Ja, Eirik Skare. Jeg er leder da i Leaparken Velforening, som vi nå heter. Og den velforeningen, så vidt jeg kjenner til, så begynte den i 1984 med, da heter den Finnberg Åsen da, velforening. Jeg har bodd der i 17 år, og vært med i velforeningen i kanskje 15, så jeg kjenner i hvert fall den nyere historien her da. Og ja, vi kan vel si at sånn, for velforeningen sin del, så er jo det mer en sånn interesseforening, eller hva vi skal si. Altså, vi organiserer jo ikke brøyting i nabolaget, altså, det er jo kommunen som gjør, sant? Så det er jo mer en sånn interesseforening for barn, unge, voksne, i alle aldre, da. Så da arrangerer vi ulike ting. Vi har dette Grendahuset, som er i velforeningen som vi sitter i nå, og det leier vi ut til barnebursdager og en del sånne ting. Det har vi akkurat fått pusset opp. Vi har gjort litt selv og på dugnad, og så har kommunen også gjort veldig mye, får vi jo si, på utsiden først, og også hjulpet oss litt på innsiden nå det siste året. Ja. Er det kommunen da som på en måte, dere gjør det på dugnad, og er helt frivillig nabolags, eller ja, kommunen med å på en måte sponsre noe sånn, altså lønn og sånne ting, dere gjør det på helt frivillig basis. Ja. Det er en frivillig ideell organisasjon, ja. Ja, nettopp. Ja. Så, vi har en frivillig årskontingent for medlemmerne, og den bruker vi på de arrangementene vi stort sett har. For eksempel så har vi en sånn kjøvettdag, så har vi hatt en god del år nå, nede med Solheimsvannet da, der vi padler i kano og lærer folk knoper og stikk og førstehjelp og masse sånne ting. Da, med fokus på sjøvett da, for folk i byen. Ja. Ja. Veldig gøy. Det er mange sånne sjøvettsarrangementer langs kysten, men vi ser jo at vi når ganske mange som aldri har vært i båt, og så lærer de en del da, i en kano på Solheimsvannet. Ja, for det er jo liksom, det er ikke på Solheimsvannet du tenker du skal få sjøvettsregler, sant? Men jeg leste jo også at det er jo ganske populært. Ja. Det er jo mange som melder seg på. Ja da, det er mange som er på de arrangementene vi har. Så det er nå liksom en av de vi har hatt i det siste, og så har vi som regel på Santans. Nå har det jo vært en del pandemi og litt ymse de siste årene, så det har ikke blitt så mye av det. Og så har vi en julelystenning, kaller vi det. Vi har ingen julegran, men vi tenner lys på disse husene her i nabolaget, og her før jul da, så hadde vi både hest og sled og pony, og også Ulriken Janisjar var og spilte da. Ja. Så det var bra julestemning, får vi si. Stilig, fantastisk. Hvor kom ponyene fra?
Ponyene kom fra en gård. Jeg husker ikke helt hvilken gård. Vi har brukt litt ymse da, men vi har leid inn da, okay, til formålet. Veldig populært, sånn at jeg tror året før så var det bare en pony, men denne gangen tror jeg det var tre ponyer, yes, som fikk kjøpt seg. Jeg så det, for det var en sånn, jeg var inne og så litt på Facebook-siden, og der var det noen videoer. Dere er flinke, ja, å ta videoer, sånn live-videoer fra når dere har sånn, og der så det var en som reklamerte for at det var tre ponyer dette året, ja, mot en forrige, så nå var det plass til alle skulle få plass. Ja, ponyer var jo en greie, men denne dugnaden som dere gjør, for det er jo fantastisk velholdt her. Mm. Så dere må jo være engasjert igjen. Hvor mange er dere i foreningen? Hvor mange er dere som driver på? Nei, vi har et styre som er cirka 6 personer, og vi tar stadig inn nye. Det er jo ikke til å stikke under en sol at dugnadsånd er jo varierende i 2023, det tror jeg må kunne si. Men vi har mange som har bidratt, og nå har vi jo malt hele dette her huset innvendig da, på dugnad. Og det tok litt tid, men vi fikk gjort det, veldig fornøyd med resultatet da. Og så har vi jo en del sånne ryddedugnad, vi pleier å ha en vårdugnad og sånt der vi rydder i gatene, og det var, varierer det jo litt, men kanskje en sånn 50-60 som er med og bidrar. Med, yes, ja, det er jo ganske bra. Bra. Ja. Ja. Men hvor mye, når du sier at dugnadsånd er litt, ja, det er litt ymse og det er frivillig kontingent og sånn, hvem er det på en måte det favner, tenker dere? Sånn, nabolaget, hva er nabolaget? Nei, altså utgangspunkt var jo som sagt Finnbergåsen velforening, og så finnes det jo andre, det er jo velforeninger litt sånn rundt omkring, men nå når vi da heter Leaparken, så tenker vi på en måte området rundt Leaparken. Ja. Så noenlunde avgrenset av de etter hvert to byvannene som vi har, og opp mot Solheimsvannet i nord, og Mindal er sånn noenlunde i sør da. Ja. Sånn røffelig det da, men vi er jo ikke... Alle som har lyst til å bidra er jo selvfølgelig hjertelig velkommen. Det er jo ingen som blir avvist i døren her. Og alle arrangementene, så langt vi klarer det, så prøver vi å gjøre de med veldig lav terskel og non-profit, og som regel egentlig gratis de siste årene har vi klart å holde det. Fantastisk. Ja. Og så bidrar jo folk og betaler inn en kontingent, hvis de vil, får vi si. Og ja, vi har til og med folk som har flyttet vekk, som fortsetter å betale. Ja, det så jeg en kommentar inne på Facebook også, at det var en gammel beboer eller sånn hadde vipset. Ja, og det er jo selvfølgelig veldig hyggelig, men det er jo ikke noen sånn kjempeøkonomi i det, og dette det er jo kommunen som eier bygget, og har de store utgiftene og sånt med det da, så... Ja, men utover de arrangementene og litt sånn utleie og sånn, det vi driver med er jo også mye å prøve å påvirke utviklingen. Og spesielt da byutviklingen da, som pågår nå nede på Minnemyren. Ja, nettopp sånn. Der kommer det jo til å bli mye nye mennesker. Ja, veldig, veldig mange nye. Og det er på en måte, den utbyggingen er jo kolossal. Det er jo en hel by. Vi snakker jo kanskje 10.000 mennesker som skal bo der. Og strengt tatt så er det jo ingen som taler menneskenes sak, sant? Fordi at det er selvfølgelig alle de kommunale enhetene, og så er det utbyggerne, og alle har jo sine interesser og jobber å gjøre, men det er på en måte ingen sånn talerør for de som skal bo der. Så det har vi prøvd de siste årene, og vi har gitt masse innspill på ulike planer, reguleringsplaner, workshop. Vi har hatt møter direkte med noen utbyggere. Vi har deltatt i ganske mye forskjellige sånne utvalg. Ja. Det er spennende å høre. Blir dette lyttet til? Ja, det opplever jeg. Ja. Flott. Det vil jeg si. Og vi ble jo blant annet invitert inn og holdt innlegg på byutviklingskonferansen her for noen år siden. Da vi fikk på en måte gi vår røst og... Ja, altså det er jo konkrete ting som alt fra at det ikke må bli for mye biler, sant? Og så har vi jo under Leaparken er jo et kjempesvært lager, diverse haller. Ja, sånn tilfluktsrom og militært. Ja, tilfluktsrom og et gammelt havnelager, okay, så de sprengte ut. Oh, ja. De går 100 meter inn i forhold til kanalveien da. Okay. Så det er svære lagerhaler som Geitanger bygge brukte blant annet lenge. Okay. Der er det.
Og det mener vi jo at de bør kunne gjøre om til parkeringsanlegg. Ja. For noen biler må man jo ha, og kanskje dele biler og sånt. Ja. Og da kan du jo, for eksempel for oss som bor her, så kan du da stenge trafikken mer, begrense trafikken i gatetunnet, og på en måte få en trapp og heise opp da. Ja. Og ikke minst til alle de nye som kommer nede på Mindebyen. Så sånne ting i forhold til ja, skole, barnehage, ungdommer, kultur. Ja, sant. Liksom den sosiale infrastrukturen, det har vi på en måte klart å påvirke, vil vi si. Fantastisk. Delt. Og så blir det nå 10-20 år nå med bygging, så får vi jo se hva som kommer ut av det i andre enden. Ja. Men når du snakker om den lagerplassen under Leaparken, er det sånn, altså er det alt for mye tom plass der? Er det det som gjør at dere vinkler over til å bli parkering? Vi tenker jo litt sånn vinn-vinn i forhold til både nytt behov for parkering som kommer, men også for, altså disse gatene rundt her er jo trange. Altså de er jo bygd for en tid der det ikke var så mye biler. Absolutt. Så, og nå har vi jo bybane, både på ene og andre siden av parken, og det gjør jo også at veldig mange her klarer seg fint uten bil, ja, og bruker da ulike sånne delebilløsninger. Ja, jeg så jo også det at barnehagen her har en sånn policy på at man ikke kommer kjørende med bil så nært hver dag. Og, definitivt, og det er jo kanskje, det var jo en av tingene som velforeningen var med å drive frem, for når de skulle bygge den, da skulle de ha to rundkjøringer, og da protesterte vi kraftig og prøvde å påvirke alt vi kunne. Og det ble jo på en måte starten på at, eller det endte med at politikerne etablerte en sånn ny bybarnehagenorm. Ok. Som da ikke har de samme kravene til ja, disse rundkjøringene som var meningen at du skulle kunne slippe av ungene på en måte uten å måtte rygge da. Ja, sånn hjertesone og sånn, det konseptet der. Ja, det tør jeg ikke si om akkurat det. Men i hvert fall så, poenget var at vi slapp de rundkjøringene, og vi fikk barnehagen, og de pusset jo opp hele bygget og alt. Ja, det er jo egentlig blitt veldig fint da. Ja. Så det fungerer. Ja, ja, det er bra. Tvil. Og dere har jo utrolig mye tilstelling her. Vi var litt innom det julemarkedet som også, som sagt, jeg bor rett bort i høyet her. Og jeg var ikke klar over det, men det er jo litt min egen feil også, ikke har vist interesse for det da. Annet enn at jeg synes det er en kjempefin park og ture med hunden og ungene når de var små og sånn. Men at det var så mye organisert, det var jeg ikke klar over. Så det er jo også noe jeg tenker folk må være oppmerksom på. Og, sant? Og gjerne melde seg inn i gruppen, noe på Facebook, og ta litt mer del i det da, sånn at vi overtar det. For det er jo noe, som du sier, så blir det bygget vanvittig med nye boliger her nede. Da trenger dere gjerne mer folk for å holde det pent og ryddig, og flere hender. Ja, og så er det jo, det bor jo mange folk her, og det er utrolig mange med gode ideer. Og de tar jo kontakt av og til, og noen ganger klarer vi å få ting til å bli. Vi har forsøkt nå for eksempel å arrangere en stor festival. Musikk. Ja, riktig. Ja, tøft. Og det bor mange musikere her også, da, for å si det sånn, sant? Sånn at det er mange som både har ideer og vilje og evne til å på en måte kunne bidra med noe. Så det er bare å ta kontakt, så skal vi prøve å guide det vi kan da, i forhold til det. Ja, sant, for det er jo satt opp scene her nede. Jeg var her borte med min sønn i går, og han hoppet opp på scenen og drev med sine ting, og da tenkte jeg at der hadde det vært fint å ha en liten, som du sier, festival med, og det er jo benker, og det er grill her, og det er, eller grillplass og bord og stativer. Man kan jo trene og leke og absolutt stå på. Men det var ikke mye folk her, altså det var litt folk oppe på høyen som solte seg og sånn. Ja. Ellers nedi så var det ingen, så det er det er ikke så mye folk her. Nei, det er jo en slags skjult perle. Skjult perle, sant, ja. Fordi at det er jo, nesten alle kjører jo forbi den, de kjører jo Fjøsingerveien. Men det er rett og slett ikke så mange som snur hodet 45 grader her, og ser denne svære grønne flekken og det store bygningen, og hva er liksom det greiene for noe. Og jeg har faktisk hørt også om folk som har bodd
veldig nærme her i flere år uten å være klar over at her har vi faktisk en ganske stor park. Går ikke de mye ut da? Nei, jeg bodde ikke hund. Nei, akkurat. Nei, og det var det, for jeg bodde rett ved siden. Jeg var altså 10 meter herfra, og jeg brukte først parken når jeg hadde hund. Ja, sant. Så det var, men da var, jeg sa det akkurat til Ståle før du kom i sted, at på den tiden var han sliten. Ja. Både parken og bygget og alt. Så den opprustningen her som har skjedd i slutten var 2018-19 rundt etter Montessori. Ja, det var litt sånn var noen år der det gikk i hvert fall. Ja, jeg tror egentlig det var penger fra Bystrand som de plutselig måtte disponere. Noen av de havnet hit og sånn at vi fikk kommet frem. Det skal skje en runde to, men det tør jeg, ja. Hva er planen for runde to da, vet du det? Nei, litt mer da, for nå, okay. Klart, nå ble det veldig mye til kantstein og på en måte de strukturelle tingene, sant? Men vi har jo for eksempel ikke så alt for mange lekeapparater og sånt, så det skulle vi jo gjerne hatt litt mer av. Mm. Men sånn, apropos kantsteiner og sånne ting som er ute, så er jo det litt frukttrær, og det er veldig fint lagt opp og sånn. Så det må jo være noen gartner eller noen som vil likeholde her. Er det jo kommunen som står for driften av utearealet, for å si det sånn? Ja, de leier inn anleggsgartnere som gjør jobben da. Ja. Ja. Så er jo det selvfølgelig, det huset vi sitter i, det har dere vel sikkert lest dere opp på, men det er jo gartnerboliger, egentlig. Mm. Og det, dere har merket det var lavt under taket, og det er jo ikke helt sikre på hvor gammelt det er dette huset. Nei. Jeg har sett noen dokumenter der de faktisk daterer det tilbake til 1780. Så det kom jo ok. Ja, altså lenge før, altså som et bolighus lenge før Lea Hall eller Solund. Og det er med på, altså det første liksom dokumenterte beviset, det er fra 1902, der dette huset da faktisk er med. Mm. Men poenget mitt var at det var en gartnerbolig, og det bodde jo gartner da i parken tidligere. Ja. Så de som er en del eldre enn meg som forteller tilbake igjen i tid, de forteller jo at parken var veldig velholdt den gangen da. Ja. Mer enn nå da, faktisk også. Okay. Ja. Men vi har fått et bra løft i det siste, veldig. Og så har jo huset nå på en måte også kommet tilbake litt i fordumsprakt. Ja, sant. Og de der eplene som snart er modne ute, de er til allmenn... Ja da, så lå eple på kake. Nei, jeg har fått epletre i hagen, jeg, av alle ting, så det går bra. Nei, men det er så kjekt å se at det liksom er en park der det... Noen som tar vare på epletrær og rett og slett, sant? Det ser jo de på en måte støttet opp og forskjellig, så det er jo noen som holder øye med dette. Også denne apenes skrekk oppå toppen her, så er vel et sånt tre oppå her, så det er mye spesielle trær, og vi skjønte jo det var fra gammelt av også, men det skal vi snakke litt om historien med parken i etterkant, så da kommer vi inn på det. Men du ville si noe? Jeg er jo bare så fascinert over å være i sånne gamle bygninger som dette her. Vet du om det er autentisk innredet som det var på den tiden? Nei. Jeg har lest litt i forbindelse med at de rehabiliterte huset, altså Villa Solhøy da, til å bli barnehage, så ble det gjort en sånn kulturminnegranskning. Og i den forbindelse så klarte ikke de lande helt dette huset, alle detaljene, men at det har stor verneverdi, åpenbart. Mm. Og nå, i forbindelse med restaureringen som har skjedd nå de siste årene på dette huset da, gartnerboligen, så ble byantikvaren, vet jeg, tatt med på råd, og de har blant annet endret litt på takfasongen for å få den autentisk, og de har satt opp en skorstein nummer 2, som, altså vi bruker jo ikke det i det hele tatt, men det er satt opp bare til pynt for å komme tilbake igjen i det originale da. Stilig. Så da ble det gjort en del arbeid for å undersøke det. Ja. Dessverre så, altså, dette ble jo initiert av en lekkasje da, får vi jo skyte inn da. Ok, taket gikk hullet i taket? Ja, det var en lekkasje i det gamle taket da. Så vi har vært uten hus nå i noen år da, skikkelig da. Ja. Så det kan være, for du lurte litt på i sted om det ene, altså den ene bygningen her ute var stall. Så det kan jo være, for jeg tenkte at nei, jeg vet ikke om han har litt mye gårdsdrift, han leier eller... Det minner veldig om en stall, det som er på... Ja, det ligner på det, men det tør jeg ikke si egentlig. Nei, hva det egentlig har vært. Nei, men da kan jeg konstatere, det var en stall. Da sier vi det sånn, så lenge vi ikke har fakta, så har Ståle svaret. Veldig bra. Ja.
Det er der vi har ponyene. Var derfor jeg spurte hvor kommer de ponyene. Nei, jeg lurte egentlig på om det kanskje var i, om dere hadde noe samarbeid med Langegården eller noe. Ja, de, jeg vet de har vært her et år, de fra Langegården. De gikk jo bare hit, skulle til å si. På fri. Ja, nei, altså det var organisert. Ja, ok. De kom gående på en måte da. Ja, tøft. Stemmer. Ja, apropos det, sant? Jeg så jo litt på, det er jo litt sånn aking og sånn her også på vinteren. Er det noe, har dere noe ja, dette er organisert jo, aking? Akedag? Ja, ikke organisert, men det hender jo vi åpner opp og har en liten varmestue her inne. Ja. Toalett og setter på litt kakao og sånt. Men det er jo en veldig fin akebakke. Det er veldig fint å lære seg å gå på ski. Ja. Så det er mange en langrennstur som er blitt avlagt, tror jeg. Ja. I Leaparken, og ikke minst lære seg å sykle, for eksempel, er jo noe som mange unge gjør. Ja, og jeg så noe om at dere hadde en sykkeldag også, arrangert sykkeldag, kan det stemme? Ja, det var vel kanskje, da er du tilbake på sykkel-VM, var det det vi hadde her i Bergen? Jeg tror det var i den forbindelse. Ok. Ja, nei, vi er litt ulike arrangementer, det prøver vi å ha. Ja, jeg så jo også at dere hadde litt sånn etterspør forslag til nye aktiviteter, som babykafé, pensjonisttreff, ungdomsklubb, matklubb for kjente og ukjente naboer. Kjempemasse, sånn som du var inne på. Masse ideer, masse gode ideer, og det virker jo som en veldig driftig gjeng dere er. Det var gode oppdaterte nettsider, og masse kjekt som skjer. Det er veldig hyggelig å se. Vi har jo hatt litt sånn... Jeg har vært i forskjellige nabolag der vi har prøvd å få i gang sånne ting, og jeg vet jo, det er av erfaring at det går litt opp og ned med hva man får til, men dere virker jo så har en bra driv på det. Jo da, vi... Sånn relativt sett, i hvert fall. Vi prøver. Ja, sant. Det gjør vi, og det er jo... Men det er jo å nå ut til alle, det er jo selvfølgelig vanskelig, uansett. Og du nevnte Facebook-side, der har vi en ganske aktiv side, men det er jo ikke alle som er der, og... Kanskje man ikke burde være der alltid heller, men så nettsiden på en måte, og det er å kommunisere ut. Vi har jo noen plakater ute på bygget. Ok, vi har på oppslag på selve bygget. Ja, det hender vi henger opp i nabolaget og sånt, og vi har gått rundt og hele ting i postkassen og sånt, men det er ikke lett å nå alle. Det er det ikke. Nei, folk er travle og har... Det er for mye her, lokalt fortalt. Definitivt. Skal du se. Da kan det være fort. Får dere problemer at det blir for mye folk? Neida, det er hjertelig velkommen. Og vi trenger flere i styret. Og folk er redde for å gå inn i styret. Det tror jeg kanskje. Det høres veldig alvorlig ut å være styremedlem. Men hvis du har litt lyst til å være med på noe, så da er du kvalifisert. Ja, veldig. Så tenker jeg at det styret, det høres jo alvorlig ut, som du sier. Sant? Ja. For det at folk tenker kanskje det krever alt for mye tid, og jeg har satt i styret selv. Der ting ikke har vært veldig godt organisert, og da kan det stjele litt mer tid enn det bør gjøre, sant? Men i en organisert velforening som dere viser dere å være, så er det noe litt mer ordnede former og krever ikke så mye, sant? Man bidrar jo etter evne og lyst, og det er jo helt frivillig og ulønnet, og det er jo på en måte... Men det er jo en fin måte å treffe andre på, i nabolaget, blir litt kjent. Ja, ofte så er det jo sånn, vi nevnte i sted at okay, hvis du har hund, så har du vært i parken. Veldig mange er på tur med hund. Men så er det jo også i den fasen der folk får barn. Og jeg opplevde jo faktisk selv da, at vi hadde et barn, og det var først når hun begynte på skolen, at vi oppdaget at en som endte å komme i klasse med hun, bodde rett over gjerdet. Ja, sant. Og det bodde vi 4 år, tror jeg. Riktig, ja, sant. Uten at vi hadde sett på det. Ja. Og parken er et fint sted å faktisk da møtes. Ja. Helt klart. Så, mye kan bortstå i en park. Ja, det kan jeg. Veldig bra. Ja, apropos mye kan oppstå i en park. Så i 2016 så var det forespørsel om å lage et teaterprosjekt om Erik Lea sitt liv. Var du i... hørte du noe om det, eller ble det noe av, eller... Nei. Den loopen var ikke jeg i. Nei. For det er jo spennende å komme sånn, litt sånn, altså, rett og slett ha historien i teaterform i parken. Det er jo sånne spennende ting, det er jo... Så det er litt gøy nå når det er scener nede og sånn, og det er jo masse sånn... Jeg må jo si, vi jobber med en... Vi har en, et ønske, og det er jo litt sånn som dere holder på med noen formidlende... fantastiske historien om spesielt Lea da. Og
vi har faktisk henvendt oss til Byantikvaren for å få til et samarbeid der vi kanskje kan få opp noen skilt litt rundt omkring, som viser hva de her forskjellige tingene er. Hva er dette bygget? Og sånt nå. Og da har vi tenkt på en måte, ja, la oss få produsert noen filmer, enkle filmer, og en QR-kode. Så skanner man den, og så kan man på en måte lære litt om historien underveis da. Det kan du jo finne pitt litt på Wikipedia og sånt, men det er egentlig, det er ikke så mye som ligger ute, og du må liksom grave litt for å finne historien. Og så er det en så spennende faktisk historie å formidle da. Så det håper vi får til da. Ja. Det tar litt tid det også. Men da skal vi være med og formidle litt. Det er jo det samme med Solheimsvannet, som er på en måte krympet veldig i forhold til før. Og da var det jo blant annet fjellmassene fra de halene jeg nevnte under parken. Det ble jo da dyttet i Solheimsvannet for å bli kvitt steinen. Jeg slet med det den gangen også, tydeligvis. Ja. Og for å få mer bygge land da, til posten, der så posten er. Ok, det området der. Ja, riktig. Mm. Og nå skal jo det da bli skole, hele det andre. Ja, det skal det, ja. Barne- og ungdomsskole? I hvert fall barne. Ok. Ja. Det er et stort prosjekt de holder på med der, okay. Kommunen. Ja. Ja, for vi har jo også, vi har vært rundt Tveitevannet, tatt en liten historie på det, så tenkte vi egentlig de tre vannene er litt sånn koblet sammen, Kristianborg, Solheimvannet og Tveitevannet, men vi har ikke kommet til Solheimvannet enda da. Men det er jo interessant det du sier der med at det er jo en historie vi må ta tak i. Der er det mye historie, og med elven så de åpner opp igjen og sånt, alt det der. Fisken der som skal komme litt tilbake, og noen skal ikke komme tilbake, og noen bør gå ut og her. Ja, en ting jeg er litt nysgjerrig på, det er jo sånn som så når du driver en velforening, eller er med i velforening og holder det så ryddig og fint som dere har det her, så er det jo tilgjengelig for absolutt alle mennesker. Er det mye bråk, rot og sånne ting som dere skulle vært foruten, eller er det stort sett greit? Nei, jeg vil si stort sett greit. Ok. Det vil jeg faktisk si. Ja, flott. Det er parken også. Det er bare, jeg leste en historie, en gang jeg leste om parken, og da, jeg tror vi er på 90-tallet, og da var det en ungdom på 14 år som fant en pose med hvitt pulver under en busk i Leaparken. Han meldte til politiet selvfølgelig, og politiet kom, og det viste seg å være heroin eller amfetamin eller hva for flere hundre tusen kroner. Wow! Og noen dager senere så han samme guttungen og noen jenter på 20 år, eller i 20-årene, som drev og kravlet rundt i de buskene. Så han meldte fra til politiet igjen, og så, ja. Godt jobbet, 14-åring. Meget bra. Så ble de tatt. Ja. Herlig. Og, men det jeg skulle si, når vi har dugnader og sånt, så tidligere, etter at bygget, ikke lenger var skole, det sto noen år litt sånn til forfalls, mens en ventet på hva som skulle skje. Og da hentet det jo, vi fant en sprøytespiss eller to, for eksempel, når vi da hadde dugnad og plukket boss rundt omkring. Men nå i det siste, så har det vært veldig, veldig lite av det, det vil jeg si. Bra. Så, og herverk og sånne ting også. Nå, altså, vi bor i en by, noe må du kunne forvente kanskje, men jeg vil si det er bra. Ja, det er godt å høre. Det er fordi det er en skjult perle, at de vet ikke om det er de som... De tenker seg på det, de som skal ut og gjøre jævelskap. De bare, jeg vet ikke om det er, bare går rett forbi. Så på en måte er det bra at det er en litt skjult perle, men nei, alt i alt så høres det ut som at dere har det bra her. Vi har det veldig fint. Og du var på 17. året, var det da du har bodd her 17 og vært i... Velforeningen i 15? Ja, noe sånt. Ja. Jeg har ikke helt... Du har sluttet å tale. Ja. Ja, så du blir værende mann. Men hvor er du opprinnelig fra, hvis det er lov å spørre om det eller sånn? Jo da, jeg er oppvokst i Arna. Ja. Ja, og så bodde litt på Askøy og Laksevåg. Og havnet her, når vi på en måte skulle etablere oss da. Ja. Så, ja, for det er litt... Litt tilfellig. Ja, ok. Før bybanen. Ja, riktig. Og, men... Jeg synes jo hele området på en måte har hatt en ganske stor utvikling. Jeg får skyte inn både de positive og negative sidene med bybanen. Nå bor jeg sånn til her at jeg har fått en fortettingsprosjekt relativt nært. Okay. Så det vil jeg jo kalle en ulempe. Men likevel så er det
veldig mye positiv byutvikling som skjer langs bybanen da. Mm. Så det vil jeg si. Så området har løftet seg veldig i løpet av den perioden. Ja. Driver dere med utleie og forstår det riktig da, hvis dere har lest det? Ja, medlemmene får lov til å låne, får vi nesten si, huset til en, ja, en liten sånn administrasjonsgebyr tar vi for det. Ok, bra. Ja, det er jo veldig mange som bor her som nødvendigvis ikke har så store hus. Nå er for så vidt ikke dette så kjempesvært heller, men da er det i hvert fall en mulighet for å kunne arrangere litt mer da. Ja, ja, du må bare passe på å dukke hvis du over 1,80 ja. Når du kommer inn. Det må... men det er jo greie rom her, det er jo plass til en del mennesker. Ja, det er plass til en del, og så vil jo tiden vise hva vi kan få til av andre ting da. Ja. Flott. Men det var jo masse nyttig og gøy stoff. Veldig. Var det noe du vil tilføre som vi har glemt å spørre deg om? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Jeg kan skyte inn en morsom ting jeg kom på nå. Det var en... han heter jo Erik Grant. Nei, Grand. Grand. Skal vi se. Grant Lea. Erik Lawrence Grant Lea. Ja. Ja, så han heter jo Erik Grant Lea. Og det var en gammel dame her på et sykehjem, så jeg hørte noen fortalte meg. Og da... hun vokste opp her, og husket jo da han fra den tiden. Og han var jo ivrig, og han var jo et arbeidsjern, og løp til Ulriken stadig vekk, og badet i det. Det var et sånt kjern, eller et sånt dam. I Leaparken? Ja, der var det så scenene nå. Der var det en dam da, han badet i personlig. Ja. Ja. Så fylte de den igjen senere da. Og så gikk han jo på tur, en veldig ivrig friluftsmenneske. Og den gamle damen da på, jeg tror hun var 96 nå, hun husker tilbake igjen, og de hadde jo et kallenavn på han. For siden han heter Erik Grant Lea, så var han, det var da Galanten. Erik, ja, riktig. Ja, for han var veldig elegant i klærne og klesstilen og... Ja, hadde en fin fremtoning, da, virket det som. Det er jo et fint navn å ha på folkemunnet, Galanten. Galanten. Ja, ja, jeg har jo hørt litt historier om at det var jo en, han var litt sånn på en måte, om ikke eksentrisk, men ja, han var jo en karakter og et arbeidsgjerne og fikk til mye, men det skal vi komme inn på med historien på han da. Galanten. Ja, de der to topptårnene, de har dere kanskje lest om, eller oppi... Nei. Det er to sånne på øst... vest fasaden, så er det to tårn, og øverst i de tårnene så er det EGL. Ja, det har jeg sett på det metallflagget. Ja, på det ene, og det andre tror jeg 1899, som er vårstallet. Kult. Ja, det er jo litt spennende spesielt. Sånn fiffig detalj. Jeg leste jo et sted at det var friske blomster på taket ut av denne her barnehagen, men da fikk jeg kontramann ifra. Nei. Nei, det var en som skrev en kunst, interiørarkitekt som hadde et ønske, hun hadde store visjoner og hadde lyst til og sånn, og så var det i overskriften og ingressen at det hadde vært på en måte, det så ut som at det var en realitet, men det var bare en sånn tanke fra hun om at det skulle være eneste til stedet med friske blomster på taket i hele Bergen. Ja, og da ville det være en stor attraksjon i Bergen, hvis det var sant. Men da har jo det bare vært en fiksjon. Det ja, da, det var bare en oppgave. Men det hadde vært stille. Det viser jo at det er mange som har hatt ideer og ønsker og lyst til, sant? Og det har vært forskjellig med skoler. Altså, de har jo i noe litteratur på en måte, så blir jo dette huset sammenlignet med Gamle Høen. Ja, litt sånn i sammenheng. For så vidt Edvard Grieg sin villa, sant? Mm. Ja. Så Edvard Grieg sin villa besøkes jo av Gud vet hvor mange turister i året, sant? Og her står den her, og det er ingen av oss som bor her omtrent, så vet det stor innegang. Nei, det er ganske sprøtt. Ja, ja, det er definitivt. Også. Ja. Bra vi tar tak i dette nå, så får det inn i denne her. Ja, veldig bra. Ja, for det er jo en fascinerende bygd, det der.
Ja, det går jo fint. Slott, sant? Men det har virket litt, hvis jeg skal bare ta fra liksom, toppen av hodet, så har det virket litt sånn utilgjengelig alltid når jeg har vært her. Mm. Ok. Altså, ja, det har vært det. Det har hatt en eller annen aura som har vært sånn at jeg har aldri tenkt at jeg skal gå opp der og snike rundt i hagen. Før de oppgraderte nå, var det 2018 du sa? Ja. Så før de gjorde den oppgraderingen, så var det jo mange flere trær, sånn at det var mindre synlig da. Ja. Spesielt mot sør og vest. Mm. Så nå er det, altså denne vinklingen mot vest antar jeg jo var på grunn av nettopp denne reperbanen da til han. Ja, til hans. Gert. Men, ja, riktig, ja. Han ville se ned på den, ja. Ja. Se ned på arbeidsgjengen. Ja, se ned på å sitte med sin sigar. Han var jo høyrepolitiker. Ja, stortingsrepresentant og alt. Ja, da. Så, men litt av grunnen til at han faktisk bygde og flyttet her, det var jo faktisk skatt. Så i disse dager så vi snakker om skatteflyktning til Schweiz, så var han litt skatteflyktning til Årstad da. Ja, han var vist ordfører i Årstad også, tror jeg, en periode. Ja, det er det boken over seken. Ja. Nå kommer det frem. Nå har ikke han hatt å forsvare seg, så vi får prøve å holde oss. Det var litt upresist. Ja, nei da, det går bra. Nei. Yes. Nei, men greit. Tusen takk, Eirik. Ingen årsak. Dette var veldig kjekt. Ja, det var helt nydelig dette. Mm. Det var det. Veldig bra. Du tok det tid til og med i ferien, det må jeg si. Jo da. Stort respekt da. Veldig bra. Jeg kom på ett poeng nå. Og det noen av disse markene, vårmarked og julemarked og sånt nå, det er de to private, litt utenfor fellforeningen som arrangerer. Okay. Men det er et veldig bra initiativ. Det er Merete og Oda, som i mange år har arrangert de arrangementene. Mm. Ok. Det er det som legges, det kommer sånne arrangement på Facebook og sånne, har jeg sett, for jeg følger... Ja. Så, men vi deler det videre da, selvfølgelig. Ja. Så, vi heier jo på alle som har lyst til å finne på gøye ting, og vi heier på Ambrosia Caféen og mange andre sånne lokale tiltak. Ja, sant. Spennende. Bra. Så da er det bare til å melde seg. Folkens. Ja, det er ikke noe å lure på engang, for det ser jeg jo. Jeg har vært inne og sett noen bilder fra det julemarkedet spesielt. Og vi skal jo der i år. Det skal vi, uten tvil. Det ser så koselig ut. Mm. Ja. Ja, det, så, det er Bergens koseligste julemarked, får vi rapporter om det. Ja, det er ikke verst. Ja. Det er bra, altså. For det er jo en del julemarkeder. Og, nei, det er spennende. Jeg har lyst til å oppleve det. Ja. Vet du allerede nå hvor tid det blir? Er det noen sånn fast første lørdag i desember, for eksempel? Det pleier å være sist. Altså, er det første søndag i advent, muligens? Ja, er det kanskje det. Jeg tror det. Ja, ok. Ja, det der. Gå inn på Facebook, folkens, og følg med. Ja, det kommer. Ja. Bli med på Leaparken sin Facebook-side, så blir man oppdatert. Absolutt. Ja. Nå, men tusen takk. Kan jeg bare spørre forresten, denne nettsiden som dere har, som var veldig fin, og veldig oppdatert, og veldig... Det er ikke, jeg vet, ja, som sagt, jeg har vært med i mange forskjellige... Der det har, det er en av tingene som liksom skorter litt på, det er sånn. Så det skal dere ha, og denne IT-personen som gjør det, det er godt jobbet. Ryddig og informativ siden. Ja, og så oppdatert, ikke minst. Det var jo til siste arrangement. Ja. Så det var kjekt. Nei, men det er bra. Godt. Takk for praten. Jo, bare hyggelig. Ja. Kjekt å møte dere også, og jeg tror jeg må høre litt på denne podcasten. Det er du nødt til. Kommer ikke utenom nå. Det er nok mye spennende. Ja. Sånn, Ståle, da, dag to i godeste Leaparken. Ja. Hvorfor dag to? Vi var jo her i går og koste oss og gikk rundt etter vi hadde snakket med Eirik og laget omtrent, eller vi laget hele episoden. Vi laget hele episoden, og så får jeg en melding av Markus i dag at Ståle, shit, det var dessverre ubrukelig det som vi gjorde i går, for det var ingenting som ble spilt inn. Nei, det var en knapp som ikke var trykket på. Så nå håper jeg, nå skal jeg bare dobbeltsjekke her, at den er trykket på. Det er han, så da kan vi fortsette samtalen. Vi hadde oss jo en kjempefin tur etter, vi var jo inspirert, sant? Etter vi hadde snakket med Eirik i en times tid, nesten snakket jeg med han. For en fin fyr. Veldig, veldig fin fyr. Ja. Og som lederen da for denne velforeningen i Leaparken, så vi måtte jo rundt og se litt hva han snakket om og sånn. Så da må vi ta den turen igjen i dag, men vi har ikke ondt av det. Nei, altså, og så kjenner jeg, når jeg kom opp her, så kjente jeg, Leaparken, nå har jeg fått et nytt forhold til den. Litt sånn som de andre episodene når vi har oppdaget steder på en sånn måte. Absolutt. Og denne parken her er jo et lite eventyr, altså. En fantastisk fin park som ligger
i hjertet av, hva skal vi si, Fana? Årstad, ja. Det er en fantastisk fin park med mye forskjellig, men det skal vi fylle inn etter hvert som vi går rundt våre. Men det er vel verdt et besøk i denne parken her også. Den gir deg gode impulser. Ja. Og nå står vi med det som vi nå vet er Gartnerhuset. Ja, det var et av de eldste. Det var vel det eldste? Ja. Så nå litt på noen dokumenter nå i sted også, før jeg fikk jo en sjanse til dag til på å se enda mer på ting. Ja. Og da var det jo litt bilder og greier fra gamle dager, og da var jo dette huset her, før det huset der. Ja, og vi snakket jo litt om det i går. Jeg har jo en eller annen fascinasjon av gamle hus, og jeg synes det er utrolig spennende, selv om dette er lite. Så er det utrolig spennende å være der inne, og bare hvordan det er bygget. Nå er det sikkert en del modernisering, selvfølgelig, ja. Men allikevel, du kjenner og ser inni at dette her er eldgammelt hus, altså. Ja. Og det er kjempegøy. Ja, fine ting, og her er jo de der, det er jo så mye trær her også, sant? Som vi snakket om i går, alle disse trærne. Bare her vi står nå, så er det jo sikkert 20 forskjellige arter vi ser bare ved å snu oss rundt. Det kanskje er det nok, mer. Og det er til og med frukttrær her, sant, som får lov å stå i fred, ja. Mer eller mindre. Sikkert noen som går på slang her. Slang må være lov i en offentlig park. Ja. Jeg spurte jo egentlig han om det også, og det sa han jo bare egentlig til alles, men jeg vet ikke om vi ville spist disse akkurat nå, men det er noe greit. Det er noe veldig fint å se på da. Ta litt historien da om, altså parken er jo en ting, sant? Så du har jo bygget oppå her, Solhaug. Villa Solhaug, ja. Villa Solhaug. Det ble bygget i 1899. Jeps. Det var jo av statsråd Gert Henrik Meyer Brun, som levde fra 1873 til 1945. Og han var jo fabrikkeier, og det snakket jo Erik om i går, sant? Det var han som hadde reperbanen, så han satt kanskje oppe i tårnet sitt der, og så han, det var 300 meter, så jeg i et dokument, 300 meter ned til reperbanen. Så han bygget egentlig huset etter han, på en måte. Ja. Ja. I forhold til reperbanen. Og når vi snakker om huset, så er det jo denne her, det ser jo på mange måter ut som et slott. Ja. Og det er jo i dag en barnehage. Ja. Og har vært tidligere skole. Ja. Det har også vært skole for folk som, eller personer, ungdommer som har ulike utfordringer, adferdsproblemer og lærevansker. Ja. Så det har jo vært i flittig bruk egentlig siden dagens siden det så dagens lys, rett og slett. Ja, og det er to, det har bare kun vært bebodd, altså av folk, det har kun vært bolig for to familier, og det var han første, Gert Meyer Brun, og Erik Grant Lea. Ja. Så det er kun de to som har vært, for i 1922 så ble det solgt til Bergen kommune, for han, Grant Lea, han gikk konkurs, han, så Bergen Kredit Bank, de solgte han, rett og slett. Og når vi nevner han godeste Erik Grant Lea, så er det er jo det som er grunnen til at det heter Leaparken. Yes. Men det er jo i utgangspunktet ikke det det heter heller. Nei, Solhaug Park. Ja. Og det er jo etter første mann som bygget og bodde her. Så blir det jo bare kalt Leaparken etter det, og så kalt Erik Grant Lea huset for Leahall. Ja, da blir det jo lett Leaparken. Det blir lett siste mann har fikk ordet. Men jeg lurer på om Bergen kommune faktisk kaller det Solhaug Park. At Leaparken er mer på sånn folkemunne. Men det er noe, jeg tror begge deler er, altså jeg må folk si, forstår begge deler. Ja, jeg har aldri hørt noe annet enn Leaparken. Ikke jeg heller. Så, ikke før nå. Så jeg tror nok det er som er mest brukt da. Kanskje den eldre generasjonen kaller det. Ja. Og nå etter dette, så er det valgfritt. 50-50. Man må bare velge side. Ja. Men det holder en knapp på Leaparken. Eller så blir det Solhaug-Lea, eller Lea-Solhaug. Nei, nå skal jeg ikke tulle det til. Men nå gikk vi jo forbi dette huset som ligger på venstre side, og det fortalte jo han Erik litt om i går. Og det viser seg at det i dag blir brukt til klasserom. Ja, Alrekstad skole, som er en sånn skole for adferds, eller jeg vet ikke hva de kaller det egentlig, liksom, hva man skal si for å være med korrekt. Med ulike utfordringer. Adferdsvansker, ja. Spesialskole da. Ja. Og det betyr jo at de har tatt vare på litt av det som en gang var. For da var vel hele skolen tilpasset disse ungdommene? Ja, altså det som var, kan vi ta kjapt det, sant? Først og fremst så skulle dette egentlig være, det var ønsket i 1922 av Bergen kommune at det skulle være landets første lærerhøyskole. Men den gikk til Trondheim, så sånn var det. Så vi snakker ikke mer om det. Nei. Og så ble det barneskole, eller såkalt småskole, med elever fra første til tredje trinn, og et fjerde kun for jenter.
Og i 1939 så ble han reorganisert til hjelpeskole for skolesvake. Og i 1977 så kom den spesialskolen for barn med adferdsvansker. Ja. Som igjen ble lagt ned i 2023 etter store protester, faktisk. Altså Montessori-skolen var fra 2004 til 2015 når de flyttet ut, og det var da de gjorde han om og pusset opp for 55 millioner, sånn som Eirik sa. Men en liten sånn fun fact, mens før vi går videre, fordi at det kom på at han her godeste Gert Meier Brun, han fikk oppført Storhaugen i Kirkeveien 62. Og det er også litt så ikke slott, men en stor bolig oppe på den haugen ovenfor Storetvedt skole. Og den er også tegnet av Ole Landmark, som vi har snakket tidligere om i blant annet Storetvedt kirke han laget, Forum Kino, eller tegnet da, Landmark altså. Mm. Så det var herremenn med litt status og penger. Og antageligvis litt høy sigarføring der, ja. Det var det nok, så. Sånn at det var jo egentlig bra. Var ikke det litt bra at kommunen tok over, og så ble det skoler, og det ble litt sånn fornuftig bruk, enn at det skulle brukes av en, jeg vet ikke hvor høyt jeg skal snakke om det, men det er litt kjekt. Nei, men det er jo lett sånn for, ja da, nei, men vi kan være enige om det, at det er bra at kommunen har overtatt da. Ja. Ting som havner i private hender, det har jo en tendens til å bli solgt. Ja, og så var det jo litt trist sånn skjebne, for han Lea, han var jo kjemperik da. Men det var jo bare en liten periode, når han, så gikk han konkurs, og han og konen Hilda Constanze Connor, det var vist en, veldig sant, hun ble, ja, det gikk mange rykter om at hun var en sånn indisk prinsesse, og det var masse greier, det var mye sånn sus og dus rundt disse her. Ja. Og det var jo de to som han og konen som laget, så kjøpte opp tomtelandet rundt eiendommen her, 40 mål, og så anla de denne her parken, ja. Og der var det jo blant annet den der dammen som han Eirik snakket om i går, som han drev å bade til. Ja. Etter, så sto det på nett at han drev å, han var på Ulrikken på sine nattevandringer, og så gikk han ned og badet i parken før han gikk på jobb uten å spise frokost. Dette var da før vannet var innlagt det. Ja, det var det sikkert, ja. Få seg litt svetten. Og han får seg et bad i dammen. Ja, ja. Og den er, ja, som sagt, tettet igjen. Ja. Så ikke kunne vi tatt oss et bad der. Men det, ja, det, vi kan ta et sånn virtuelt bad der. Ja, legge på bakken og sprelle. Ja. Men det kan, du kan se bilder av det, faktisk. Jeg skal legge lenke i episodeteksten til det dokumentet som vi fikk, ble tipset om av Eirik. Og der er det bilder av dammen. Veldig bra. Vi kan jo fortsette litt med dette ekte paret da. De flyttet jo til Fjala, de, på sine siste dager. Ja. Eller sine siste år. Ja, de bodde der ganske lenge. Ja. Ja. Men det var i hvert fall der de avsluttet også. Ja, døde i 79. Han. Ja. Så det var jo sånn som vi snakket om i går. Han levde jo faktisk når vi jo levde. Det er jo litt sier litt om hvor gammel vi er blitt, tenker jeg. Ja, det var det. Og så ble det jo, ja sant, nå har vi kommet rundt, nå går vi rundt her og spasserer. Vi spankulerer, er det det vi gjør? Ja, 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 vi spankulerer, men vi har ikke hendene på ryggen da. Ikke, nei, men det skal vi snart få. Og den utsikten vi har nå herfra, når vi står litt sånn, ja, østvendt, så ser vi disse to tårnene med de der metallflaggene som ja. Eirik snakket om, ja. Med 1899 og EGL. Ja, som han stemmer. Satt opp da, tydeligvis. Så det er jo, så ser vi bak oss, det er nesten litt sånn engelsk stemning med disse husene. Sånn hage, ja, hageby bortover her. Og så er det disse her, det er disse her treplantene igjen, sant? Det er veldig, veldig mye forskjellige trær. Jeg har aldri vært opptatt av trær, men når du går her inne og ser alle de forskjellige sortene, så blir det jo litt sånn. Kanskje det skal være litt sånn høstprosjektet ditt, at du skal gå rundt her, så skal du krysse av og finne hvert tre. Det kan lage en liten sånn oversikt. Så sto, vi sto jo kranglet litt i går, eller kranglet ikke, men du kalte det ape. Apeskrekk. Apeskrekk-tre. Jeg kalte det i går egentlig apenes skrekk. Ja, ok. Men det var litt feil, det var apeskrekk. Men jeg måtte, jo google det, og du har jo helt rett. Det heter faktisk apeskrekk-tre. Og så er det jo lett å forstå. Så jeg nå har jeg bestemt meg for at nå skal jeg gå bort og skal jeg knipe rundt en sånn av den. Okay. Og så se om det faktisk er ondt. Ja, så skal du se om du er ape eller ikke. Da er det jo en god grunn. Ja, men det er jo jeg. Før så sjekket de om hekser kunne flyte. Hvis de ikke gjorde det, så var ikke de heks, men da druknet de. Så uansett så var det dårlig stemning. Så hvis jeg nå får ondt, så betyr det at jeg er ape, eller? Ja, eller hvis du ikke får ondt, så får du Det skal være spisse. Ja da. Jeg skjønner jo det at dette er apenes skrekk. Ikke noe slenge altså, seg rundt i hvert fall. De var skikkelig skarpe, altså. Ja da. I, ja, ja.
Du klipper godt, du. Var... Og så har du et latinsk navn også, da. Skal jeg prøve meg på det? Ja. Araucaria araucana. Jeg synes du klarer deg veldig bra, Markus. Takk skal du ha, for jeg synes ikke det, men nå har jeg sagt det, og det får bare one take. På denne podcasten her, så er det one take. Ja. Jeg leste teksten faktisk nå på dette, men jeg velger å avstå. Jeg skal ta den, jeg. Men det som er litt gøy, det er litt sånn, her kommer en liten fun fact. Ding! Og det er at det finnes en nettside, ja. Andata.no, ja, der står det apenes skrekk, faktisk. Ja, ja. Apenes skrekk. Og den inneholder, jeg lurer på om det var 76 eller 79 avbildede sånne trær, rundt om i Bergen og Øyrland og et sted til. Så hvis man er interessert, så kan man gå inn og se hvor i landet på Vestlandet dette treet, du kan finne dette treet. Men altså, helt alvorlig, det er jo kjempetøft. Ja, visst. Det er litt sånn, ja, det er eksotisk. Ja, det er det. Ja. Det ser ut som et tre som egentlig ikke skal vokse i Norge. Men, det er nok blitt importert en gang, men vi hadde sånn i hagen der jeg bodde mine første to år. Ah, ja. Ikke at jeg husker det, jeg bare husker at det ble fortalt, og hver gang vi kjørte forbi, så var det veldig spesielt det der apende skrekktreet. Ja. Så, tøft. Derfor er jeg litt sånn ekstra opps på det. Ja. Nei, men da kan vi gå nedover igjen. Og her, oi, oi, oi. Her var bringebær, vet du. Spiste vi et i går? Ja, vi gjorde det. Ja, jeg tror vi må ta et i dag. Men disse her så jo faktisk enda mer moden ut da. Oi, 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 så godt. Her kan du altså plukke bringebær langs stien. De var store. Nå kommer denne episoden ut fredag. Det blir fredag 4. august. Så da tenker jeg at hvis dere hører den, så ta turen bort til Leaparken. Ha episoden på øret. Gå opp fra stiene og finn bringebær, og unn deg det. Kan være det for sent, for nå plukker vi for harde livet. Det var ganske mye her. Det var veldig deilig da. Mm. Veldig god bringebær. All right, tror vi må opp igjen her etter vi har trykket av og mesk oss litt. Ja, mye. Det var det. Erik sier jo det at der er jo rustet godt opp, og parken er velholdt, han ser vanvittig fin ut. Mm. Men altså, det er jo masse som gjenstår enda. Ja, jeg ble jo litt overrasket. Det ble jo vi begge når han sa at ja, nei, det skal jo en runde to her. Så, oi, sånn, ja vel, hva skal skje da? Fordi han sa, vi ser jo her det er et lagt brostein og det er sant. Det var det han sa, at det var mer sånn denne grunnpakken de tok først nå. Og så skal de, for vi ser jo litt opp foran huset her og sånn, at det må jo gjøres noe med terrenget her og med vegetasjonen og sånn. Så det er sikkert det som er runde to da. Og så pluss sa han vel lekeapparater og sånn. Ja. Nå har vi kommet ned med der som... Hva var det? Galanten? Var det? Galanten, ja. Det var det han ble kalt. Der Galanten drev og duppet, tok morgenbadet sitt. Så det er jo her nede ved... Det var omtrent borte ved scenen her, det. Morgenbadet er erstattet av en liten scene, faktisk. Ja. Og så er det benker, lekeapparater og grill... Hva skal vi kalle det? Grillstativ eller sånn? Ja, det er mulig å ta med enten engangsgrill eller kull og fyre opp i trygge omgivelser. Og de der grillstativene vi skal kalle det, så er det jo en del ut av det på hele eiendommen, har jeg sett. Ja, det var jo oppe ved den, ved det tun også vi var på. Ja. Så her er det jo også supert, sant? Å arrangere hvis man vil ha en bursdag eller et utebursdag eller noe sånt, så er det bare til å komme bort her og ha den. Det er helt perfekt. De ønsker jo å holde en festival her. Ja. Og det er jo perfekt. Det er jo kjempeegnet til en musikkfestival. Ja. Så det håper jeg at de får igjennom. Leafestivalen. Mm. Stilig. Det har vært utrolig gøy. Ja, og så skal de jo ha en liten sånn innvielse av nyåpningen av, eller opppussingen av der oppe. Så da får vi kanskje høre noe mer, for da tenkte vi at vi må komme bort og ha en liten prat med dem. Ja. Vi skal ha mye her borte. Vi skal på julemarknaden. Ja, ja, ja. Riponni. Og... Det blir nye lokalt fortalt. Hva heter dette her hovedkontoret? Hovedkontoret til lokalt fortalt? Jeps, det blir noe Leaparken. Ja. Ja, det er greit. Så her er det steinbord, så er det en sånn åpen steinhelleplass. Og... Nei, kjempefint. Klatrestativer, trening. Her er det også frukttrær. Ja. Epletrær. Vet ikke hva det der er. Plomme, kanskje? I hvert fall trær av fruktsort. Ja, ja, absolutt. Ja, og her ser jo vi på enden av parken på den østsiden. Hva blir det? Litt nordøst, det blir det da. Der er det jo utsikt til Solheimvannet.
som de har sjøvettdagen på, blant annet. Sjøvettdagen på, det er ganske fascinerende også. Ja, og det var jo litt stilig, for jeg tenkte etterpå, han er jo marinemann og lærer på, på sjømarin, hva heter fagskolen. Ja. Sånn at han er jo en sjømann. Han er en sjømann, og da blir det jo naturlig å finne det vannet som ligger nærmest og drive med litt sjøvettregler, og det er jo... Det er kjempebra at de kan gjøre det sånn midt i byen, sånn, slipper å dra ut på Nordåsen, eller hva de gjør. Ja, absolutt, det ligger i umiddelbar nærhet, og det er stort nok til å kunne, gjøre det. Ja. Så det er bare positivt, og så er det godt besøk da, men det snakker vi selvfølgelig om, så... Ja. Men det er bra da. Så det virker jo så det at alle disse her tilstelningene de gjør, det trekker bra med folk. Ja, det var vel 400, jeg tror det var, lurer på om det stod at det var 400 som møtte opp på denne sjøvettdagen, jeg. Og han snakket om, når det var bossrydding og sånn, så var det 60 som møtte opp. Ja. Da er det bra, ja, det er bra dugnad sånn, vil jeg si. Det. Ja. Denne historien om Erik, han heter jo Erik Grant Lawrence, nei, Erik Lawrence Grant Lea, følger navnet. Den historien om han, altså, den bør alle som hører på gå inn og bare lese, for vi kan ikke si alt her. Det er så mye. Han hadde et rikt liv. Men han var jo både, altså, han var skipsreder og bankier. Jeg vet ikke helt om det er, om han var bankeier, eller hva det vil si. Assurandør, det er jo sånn forsikringsagent, eller forsikringsforetak. Brukseier, jeg vet ikke hva bruk han... Men han kjøpte vel seg opp rundt om. Men som sagt, det står masse om han på nettet, og sikkert i bøker og historier, så det er verdt å gå inn og lese om dette. Så nå går vi da på baksiden av disse bygningene. Jeg har alltid hatt litt... alltid syntes det har vært veldig fint. Jeg kunne godt tenkt meg å bo her. Ja, altså, og så se hvor fargerikt det er. Ja. Sant? Plutselig et rosa hus, og så et beige med blå... utsmykning, og så et helt hvitt hus, og et grått grønt. Og grønt, og gult. Ja. Ja, så det er kjempefint her. Det er nesten som å komme litt sånn inn i en, litt inn i en annen verden. Ja. I hvert fall en annen by. Litt Italia. Litt Italia, litt, ja. Grekenland. London, ja, litt Grekenland. Ja, det er stilig. Ja. Det virker som et rolig område også. Mm. Selv om det er midt i Smørøyet, på en måte. Kjempesentralt, men litt sånn tilbaketrukket. Herlig, så rart de vil ta vare på dette. Jeg tror de trives de som bor her, det vil jeg tro. Mm. Og med det så avslutter vi i ro og fred. Og vi håper du har kost deg, og at episoden har gjort at du har lyst til å ta deg en tur bort i denne nå ikke fullt så skjulte perl. Og neste episode, den kommer om 14 dager, og det blir nepp. Det er nedtur det heller, for å si det sånn. Men du, nyt sensommertiden, plukk masse bær, få de rett i nebbet, som Kristoffer Kjellrup ville sagt det, og lev inderlig vel. Og besøk gjerne lokaltfortalt.no for mer av alt mulig. Og tips, venner, kjente, tanter, nøyer, nyeser, onkler, hva det måtte være. Vi høres!